Legg til flere tavlesider I din smartboard. Nederst I venstre hjørne kan du se en oversikt over hvor mange sider du har I presentasjonen din. Bla mellom sidene ved å trykke på pilene. Sett inn nye sider ved å trykke på plusstegnet. Trykk på tavle for å legge til en blank side. Her får du muligheten til å velge mellom ulike bakgrunner som linjer og rutenett. Dersom du ønsker å bytte bakgrunn etter den flytende menyen forsvinner, kan du åpne forhåndsvisning av sidene I tavla og trykke på de tre prikkene for å få opp tilleggsvalg. Trykk på endre bakgrunn for å gjøre endringer. Når du legger til nye sider I tavlen, kan du også velge ferdig maler for tankekart, tabeller, diagrammer under grafiske arrangører. Her kan du for eksempel lage tankekart sammen med elevene, sette inn bilder, videoer og tekst. Under manipuleringer finner du et utvalg digitale halvkonkreter som kan tas I bruk I blant annet matematikk. Velg siden du ønsker å sette inn, og flytt på objektene som tilgjengelige på siden.